skal vi be sammen for det som er kommet inn i kollekt, og skal vi be sammen for magen. God far i himmelen, tusen takk for at vi har fått lov til å få Bibelen for vårt språk. Og takk for at vi kan bli kjent med deg, Jesus, gjennom den. Så ber vi nå om at det kan bli til velsignelse de pengene som er samlet inn nå, og ber for Bibelselskapets arbeid at det kan blomstre, og at mennesker kan få Bibelen på sitt språk. Så legger vi magen i dine gode, allmektige armer. Vi har lyst til å be om at du skal tale gjennom henne, at du og hun kan få lov til å dele det som er på hjertet. Vi legger i dine gode, allmektige armer. Amen. Vær så god. Takk, Rune, og takk hele komiteen som har gitt meg den tilliten å stå her. Det er jo jammen tillit på mange nivå. Altså en jærbu på fellesmøte i Kristiansand. Det er ikke mange for ondt å få lov å slippe til. Men det er greit, jeg har jo bytt her i byen i 27 år og føler meg veldig integrert. Men jeg er jærbu, og Bryne er best. Uansett. Det er jo faktisk sånn at jeg prøvde i min... Ja, jeg er jo lærer, ikke sant? Så jeg synes jeg var så pedagogisk å forklare for en nabogutt hvorfor Bryne er best i mitt liv uansett. Så sa jeg, ja, når du etter hvert flytter vekk fra Kristiansand, så vil du helt sikkert heie på Start uansett. Så ser han bare på meg med store øyne. Jeg skal aldri flytte. Og det kan veldig godt være at du er her, eller du følger oss på radioen, eller rett og slett ser oss på web-tv, og er en av alle de som aldri skal flytte. Eller du er, som meg, en innflytter til denne gode sørlandsbyen som kjenner seg hjemme. Uansett, vi er her i et fellesskap på fellesmøtene, og var det ikke fantastisk å få lov å synge i lag? Gi meg Jesus, bare Jesus. Ingen er lik deg, Jesus. Og så står jeg her, og så skal jeg få lov å dele litt om akkurat dette. Hva Jesus betyr i min hverdag og i mitt liv. Hashtag personligt, altså. For relasjonen til Jesus, den er jo alltid personlig, ikke sant? Men det er bare det, at den personlige relasjonen jeg har til Jesus, den Jesus må jo plasseres inn i hvem Jesus faktisk er. Og vi lever, ifølge Bibelen, i et personligt univers. Det er en personlig Gud som vil ha et personlig forhold til deg og meg i troen på hans son Jesus. Og det er han som vil møte deg på en personlig måte nå, og meg. Der du og jeg er i livet, sånn vi har det, sånn vi er, akkurat nå. Jesus gikk forbi en blinde i Jeriko en dag. Men han gikk ikke helt forbi. Han stoppte og spurte han, «Hva vil du jeg skal gjøre for deg?» Han visste jo veldig godt hva denne mannen trenger. Han vet veldig godt hva du trenger. Og likevel så trenger han seg ikke på. Men han spør deg og meg, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Ingen andre er lik deg, Jesus. Og hvor fort det er å glemme det, hvem han egentlig er, hvor unik han er. Blikket vårt blir så lett fanget av noe annet i hverdagen. Ubevisst, kanskje vi begynner å lete etter tillit, som når noe er verdt vår tillit, en plass vi kan finne mening og trygghet, en annen plass. Kanskje har vi begynt å forankre identitet og selvfølelse en helt annen plass enn i Jesus. Eller kanskje har du så langt i livet faktisk alltid søkt andre plasser. Men du, uansett hva status er i ditt liv nå, det er bare Jesus. Det er og blir bare Jesus.
It's still all about Jesus. Ser du bak her? Det traff meg. Det budskapet traff meg. Der jeg så i en fullsatte kirke i Addis Ababa i november måned. Et nydelig teppe med dette som hovedfokus. Og for en preik det ble for meg. Jeg så et omkranset av etiopiske søsken. I den kirke som er den sterkest veksende lutherske kirke i verden. Vi kan det Jesus kirke. Preget av luthersk teologi og karismatisk vekkelse. En kirke som så mange norske misjonærer har delt Jesus inn i årenes løp. En kirke som har så mye å dele med deg og meg. Ikke minst om Jesus som den sterkeste. Ja, en kirke som vi på fellesmøtene får bidra inn i via Bibelselskapet og Constanze Rahn sitt arbeid. Vi har bitt for det arbeidet allerede. Der var det jeg var og ble møtt med en preik uten sidestykke til meg bare ut fra den setningen «It's still all about Jesus». Og det ble en bønn i meg. Å, Margon, om det kunne bli der du faktisk er og hvile dagligt. Jeg så verkeligen i Bibelen min har et bokmerke, så du skal ha ekstremt gode øye for å se hva der står. Men det står faktisk Jesus alene. Jeg trong denne vekkeren der jeg var i Addis Ababa i november. Og så tenker du, ja, Jesus alene, Kristus alene, det er jo sånn, Luther det, er det ikke det? Nåden alene, tro alene, skrift alene, og ganske riktig. Over denne setningen som drog blikket mitt til seg, så var disse tre. Og i midten, Luther rosa. Du har lukta lunte for lenge siden. Dette er jo rett tilbake til den revolusjonerende oppdagelsen som Luther gjorde i 1517. Og det banneret der, det må vel ha noe med jubileet å gjøre. Ja, det er klart det er det. Det er fra 2017. De feirte i Addis, akkurat som vi feirte i Kristiansand. Fordi reformasjonen, oppdagelsen til Luther, det er et globalt jubileum verdt fordi det var en universell oppdagelse. Det var ikke noe europeisk. Og det er så til de grader et evangelisk jubileum verdt. Ikke bare luthersk. Og det var så til de grader noe som er det der omsluttende universelle som gjelder alle folk til alle tider. I alle kulturer. Og da møter du og jeg samme sterke utfordring i vårt liv om ikke å kaste vrak på denne sannheten. Jeg tror vi trenger å bli minnet om det. Akkurat som våre trossøsken i denne Ameskilo-kirken i Addis Ababa. It's still all about Jesus. Denne søndagen i november var det meg det gjaldt og mitt liv. Nå tror jeg faktisk vi skal være så ærlige og si det gjelder deg og meg og våre liv. Enten vi har en lang eller en kort historie med Jesus. Enten vi får tid å føle, ja, jeg er trygg i troen på Jesus. Eller det er uro, usikkerhet, det er så mye tvil. Eller kanskje har du ikke noen historie med Jesus. Eller den ligger så langt bak i tid. Du skal vite, han vil så inderlig gjerne veves inn i livshistorien din, igjen eller for første gang. Men hvorfor akkurat Jesus, tenker du kanskje? Hvorfor akkurat han? Vet du hva? Jeg tror det er det viktigste spørsmålet å stille for oss alle ihop, uansett hvor vi er i denne kveld. Hvor tankene er, hvor følelsene er.
For svaret på dette hvorfor akkurat Jesus, det gir grunnen til at du med hjertet kan synge «Gi meg Jesus, bare Jesus, ingen er lik deg, Jesus». Og det er grunnen til at våre trosøsken i Addis Abeba kirke kan si «It's still all about Jesus». For det svaret sier noe om hvorfor Jesus alene må være sentrum, omkranset av nåden alene, av true alene, av skriften alene. For det er bare i true på Bibelens Jesus at vi får tilgivelse, oppreisning, ja, blir satt fri, får nåde. Nåde, ja. Det var jo det Luther balte meg, ikke sant? En nådige Gud som midt i sin hellighet kunne vise kjærlighet. Har du kavt med det? Du hører jeg sier kavt og ikke balt lenger. Kaver du med det? Så finnes det ingen fordømmelse for den som er i Jesus Kristus. Det hadde mor mi skrevet med sirlige skrift i den første skikkelige Bibelen jeg fikk. Og han var i rødt skinn. Og jeg var så glad at jeg fikk helt sikkert røde kinn. 10 år. Samme verset som 7 år refererte seg som sitt vers. Her i Q42 på tirsdag. Jeg var 10 år, folkens. Romerne 8:1. 10 år. Forstod jeg det? Ikke dybden, men realiteten. Jeg visste at Jesusbadene som jeg feirte, for det var julepresang. Jeg visste at det var frelseren min vi feirte. Jeg visste at han kom til å leve et feilfritt liv. At det ville gå fra krybbe til korset dette livet hans. Fordi i retrospekt, og jeg tenkte ikke i det ordbruken da, men jeg i realiteten visste det da, at jeg var fri. For det at dette lille Jesusbadene var ikke bare et lite Jesusbadene, han var frelseren min. Fra heimen, fra undervisningen i kirke og på bedehuset, så hadde jeg fått med meg det, at jeg trong tilgivelse, og det var tilgivelse å få. Ta det til deg, du som sår inn i barna sine, som mor, som bestefar, som søndagsskolelærer. En levende barnatru. Og gradvis er det klart jeg erfarte mer og mer hva som lå i dette fantastiske budskapet, så er det da ingen fordømmelse for den som er i Jesus Kristus. Og gang på gang i gjennom livet, så har jeg klynget meg til det som sto med sirlige skrift fremst i Bibelen, som jeg fikk av mor og far julaften 1970. Hjertet mitt nemlig, det vil på mange måter dømme meg. Og heldigvis var det mange forskjellige bibelvers som vevde seg inn i forståelsen av så er det ingen fordømmelse for den som er Jesus Kristus. For eksempel, kanskje du allerede tenker det, du som er glad i Bibelen. For om hjertet fordømmer oss, så er Gud større enn hjertet og vet alt. For dette er hjertet. Følelsene og tankene våre, oi, oi, så de kan fordømme på ulike måter, ikke sant? Dere hører bedehuset, sa jeg. Og gjøye meg, å sitte som ungjenter på vittnemøte på bedehuset, var på ei og samme tid fantastisk å bygge og veldig krevende. For når jeg hørte om veldige anger, når jeg hørte om et før og etter i relasjonen til Jesus, når jeg hørte om sterke opplevelser, så kjente jeg meg ikke igjen. Og så sneik fordømmelsen seg inn i mitt hjerte.
Du ser for deg hvordan blikket mitt begynner å flakke, ikke sant? Har jeg nok syndenød? Er det sånn at det, når jeg ikke har de sterke opplevelsene og skilter meg, så hva da med kristen tro og meg? Og jeg kan ikke gi fra et før og etter i relasjonen til Jesus, for Jesus hadde vært ved siden min hele tiden. Tett ved siden min går Jesus. Og så jeg trang å bli dratt inn igjen i Guds blikk som sier, så er det ingen fordømmelse for deg som er i Jesus Kristus. Og akkurat det der, med å ikke ha en dato, en sånn konkret før og etter, det lå som en verkebull som jeg kjente gang på gang utover i ungdomstida. Så kommer jeg på bibelskole, og så kunne jeg jo tro at det var fint å sitte på vitnemøte, bare fint å sitte på vitnemøte på bibelskolen. Men det var ikke det. Det ble liksom samme greie om igjen. Takk og pris. Det var noen vidunderlig kloke bibelskolelærere som viste meg hva gave det er å få lov å ha vokst opp i en kristen hjem. Det var noe jeg skulle takke for, noe jeg skulle be om å forvalte, noe å hvile i. Og jeg glemmer aldri lukten av pipekon. Ja, det var før røykeloven altså. Så jeg må bare si det. Pipelukt, ja. På kontoret til en av lærerne. Men jeg husker enda bedre den varme omsorg og den sunne, fantastisk jordnære veiledningen han ga. Når jeg kom med denne her børa mi, jeg har ikke noe før og etter, jeg har ikke en opplevelsesdato. Så fikk jeg legge det vekk. Og så svevde jeg mest ut, ikke fordi jeg var bedøvd av tobakk, men fordi at det, han hadde fått peke på hvem det faktisk er som har sagt, kom til meg, dere som sliter og er tungt å bære. Jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på dykk og lære meg, for jeg er mild og mjuk i hjertet. Så skal du finne hvile for dykkers sjel. For mitt åk er godt, og mi bør er lett. Kjenner du igjen denne lettelsen over å få legge av en sånn en bør på ham? Lengter du etter å få gjøre nettopp det? La oss ta Jesus på ordet akkurat nå og legge av børa hva når den går ut på. Og la oss ta inn over oss det privilegiet det er når Matteus 11, 28, 29 snakker om at vi skal få ta på oss Jesu åk og vandre med han. Han som også kalles visdommen. Ergo, vi får ta på oss visdomsåket. Legge av den ultimate børa og finne den ultimate hvila. Hvila vekk ifra det misforståtte fokuset på en omvendelsesdato. Vekk ifra det tunge strevet til å strekke til, være perfekt. Vekk ifra jaget opplevelser. Og til å få tilfredsstilt den der djupe lengselen etter å høre til, få tilgivelse og fred. Ja, i hvila, så Jesus, ligger utgangspunktet for vandringa med Jesus. I hvila, så Jesus, ligger utgangspunktet for vandringa med Jesus. Han som er visdommen, han som er veien, sannheten og livet. Og akkurat det med sannheten har alltid vært viktig for meg. At Jesus faktisk ikke er en av mange sannheter, men han er sannheten. Han er altså troverdig, det er verdt å ha tillit til han, det er verdt å tro på han. Han er verdig min tro. Dere vet jo jeg har levd en stund, det er jo ikke vanskelig å se og høre. Og i min ungdomstid var det ikke et vel av alternativ på dette livssynstorget, sånn som det er i dere ungdommers ungdomstid. Men jøye meg for et gap det var likevel i mellom det som skjedde i bedehus og kirke, og det som skjedde i skolehverdagen. Og så takknemlig jeg for det var noen som så det, og noen som gjorde noe med det. Den aller første boka i apologetikk i Norge heter «Ingen unnskyldning».
Jens Olav Mæland, jeg er en stor takkskyldig, og jeg har sagt det, og jeg takker for han. Kristen trosforsvar, det trenger jeg. Men det er fabelaktig sånn troslærebok. Jeg vet på hvem jeg tror. Carl Fredrik Wisløff. Men jeg savner noe. Og hvorfor? Eller du vil sikkert si, og hvorfor? Nei, men om jeg vet hvor jeg hadde vært i dag, hvis jeg ikke hadde møtt invitasjonen inn til denne friheten til å få lov å stille ærlige spørsmål. Til å få lov å bare være der med hele mitt liv. Kristne forfattere som Francis Schaeffer og C.S. Lewis, de fylte på, og jeg ble møtt der jeg var. Og jeg kunne stå rakrygget som en kristen. Jeg kunne puste fritt. Vær heil. Ikke kutte ut tanken, fornuftens spørsmål. Vær heil. Ikke leve livet i ulike lommer der noe var sånn som Jesus var interessert i, og noe var absolutt ikke i hans blikk. Vær heil. Og møte alt og alle med det bibelske blikket. Vær heil. Vekse som et heilt menneske. For det er bare når vi får lov å leve i den personlige relasjonen til skaperen vår, i troen på Jesus, at vi blir stadig mer den vi er skapt til å være. Det er det som skjer nemlig i vandringen med Jesus, at du blir mer og mer den du er skapt til å være. Jeg vet hvem jeg tror på, og hvorfor. It's still all about Jesus. Det er ikke en blinde tro. Det er begrunnet tillit. Og vi kunne funnet mange flotte bibelavsnitt. Slå de opp. Tenk på Peter som sier, vi kom ikke med myter, vi var øyenvitner. Hvordan er det for deg? Har du fått lande i at Jesus faktisk er sannheten med stor S? En begrunnet tillit til det? I en samtid som mer enn noen gang gir inntrykk av at Jesus i det offentlige, i livet ditt, i hverdagen, nei, men for deg av dere så synes det funker med en blinde tro på han så greit i det private. Dok, it's still all about Jesus. Jesus Guds sønn, han så viser oss hvem Gud er. Tenk på det forresten, at det Guds bilde vårt, og Guds bildene vi møter rundt oss, sier veldig mye om hva vi tenker vi skal tro på, hva vi tenker det vil si å være kristen, hvem vi tenker at Jesus er. Og jammen er det mange ulike forståelser av Gud i samtiden vår. He? Gud tilgir ikke, han er aldri fordømt. Samtidig, tenker du, var ikke det så som i himmelen 2004? For det er jo også en sånn ekstremt god husk. Jeg håper du tenker også tidstypisk, selv om akkurat den setningen faktisk kom i denne filmen. Der og da ble det sagt om dans. Var det ikke fantastisk dans her? Det var ikke vanskelig å være enige med prestakorne i denne filmen om at dans ikke er synd. Men poenget er at den filmen, under akkurat denne scenen her, sier at det finnes ikke noe synd i det hele, at Gud har aldri fordømt, fordi at det er kirken som har funnet opp alt det der snakker om. Synd for å holde oss nede og vise makt. Gud blir da altomfattende kjærlighet. Han blir ikke hellige og kjærlige på en gang. Og dette finner vi igjen i så mange varianter i samtiden vår. Gjør vi ikke det? En Gud som gir full aksept. Og da trengs det ikke noe tilgivelse, og vi kan bygge oss opp og bli glad i stemmen, men vi blir plutselig fullstendig tause nesten. Fordi da er det jo ingen tilgivelse å få. Da er det jo ingen nåde å få. Da er det jo ingen hjelp å få. Hør hvordan Chris i serien Skam vil trøste venninne si Vilde,
som etter en våt kveld på byen har blackout, og så inderlig gjerne trenger å bli møtt, bli akseptert, få hjelp til å håndtere skam og ukjenne på. Og alle venninnene prøver jo å si «Nei, men dette er ikke noe big deal», og så kommer Chris med akkurat dette. Blackout, det er Guds måte å fortelle deg at du ikke trenger å bekymre deg for noe. Ja, dere kan le, og vi kan grine. Var dette den hjelp og vilde trang? Gud er med i serien Skam, og du ser, her er det twittret akkurat dette utsagnet her, av ei som elsker skam. Lytter vi oss inn? Og hva tenker du og jeg om det Guds bilde? Vilde, hun trang hjelp til å bli bekreftet, elsket og satt fri. Hun trang hjelp til å leve et helt liv, ikke bare håndtere skammen. Men i samtalen deg i Mødlo, så er det ikke snakk om skyld. Det er bare snakk om denne skammen. Det er ikke noe hjelp å få da. Men å, så hjertet ditt og mitt bør blø for alle deg som kjenner det akkurat slik. Og kanskje du kjenner det akkurat slik. Dagens unge roper en frelser eller en redningsmann, men nei, roper ikke, unnskyld, etter en frelser eller en redningsmann, men hele livet skriker etter nåde, sa en ungdomsleder her om dagen, og han overdriver ikke en plass. Men selv om dere unge opplever dette særlig sterkt, dette presset, så er ingen av oss som har levd litt lenger ukjent i det hele tatt med dette presset om å prestere. Vi er ikke ukjent i det hele tatt med denne følelsen av å ikke strekke til og å føle skam. I fortellingen i populærkulturen, i levd liv, ditt eget liv og det du ser rundt deg, er det så mange rop, tause men tydelige, som går sånn, «Kle meg ved å se meg». Denne her lengten etter å bli møtt, bekreftet, akseptert, ja, tilgitt. Svaret er det samme som på frontveggen i kirka i Addis Abeba. It's still all about Jesus. For det er faktisk slik at Gud, han lar oss ikke være fortsatt der vi er. Han ser oss som vi er. Han elsker oss som vi er. Ja, han tar imot oss som vi er. Og priser Gud ved sin nåde, så lar han oss ikke bli værende der. Dere ser hvor mye finere det er når du får det på engelsk. Stor forskjell på engelsk og jersk. Men sannheten i det Tim Keller formidler her, det må vi ta med oss, enten det er det ene eller andre språket du synes er best. Det er ingen fordømmelse for den som er Jesus Kristus. Vi er tilgitt fullkomne perfekte når vi tar imot denne her gaven i trua på Jesus. Det var det mor og far var opptukende av skulle følge meg videre i livet, uansett hvor livsveien kom til å bli. Det skulle være all about Jesus. Og så har jeg fått noen sterke opplevelser gjennom livet. Jeg har jo det. Som er våre trosstyrkende, som har bekreftet, som har vist vei. Men jeg kunne ikke bygge på disse opplevelsene. Men jeg har vist meg mer av at Gud er en Gud som ser, en Gud som hører, en Gud som kommer nær, en Gud som bryr seg, uansett hvordan jeg har det. Når håpet mine brast og briste, når jeg må tro tort, når jeg bare må være. Og klart, å være 22 år, å være sjåfør i ulykkesbilen, der det mirakuløst er slik at ingen en gang har en liten blodstråpe, men bilen kondemneres.
Det er sterkt i seg selv, men det blir sterkere når jeg kommer hjem og hører at det er mor. Akkurat når ulykken inntraff, fikk inn og sa, jeg må be for Margon. Og klart det er sterkt når jeg da åpner Bibelen på en helt annen måte enn jeg vanligvis gjør. Sånn, bare åpner den, og så fedler blikket mitt på følgende. Du har berget mitt liv fra døden. Jeg forferdes for Herrens åsyn i landet og de levende. Hva annet kunne det skape i meg? En takk, Jesus! Og en fornyet holdning. Å, Herre Jesus, du må få være Herre i mitt liv. Hvis du ikke er Lord over all, så er du ikke Lord at all. Og der lå kimen til noe som har fått vokse seg sterkere med årene. Det er der fantastisk at vi skal få leve hele livet vårt som en gudstjeneste. Alt vi gjør det så bare for Herren og ikke for mennesket. Det andre ser, og det ingen ser. The audience are one. Og der, i det perspektivet, i en tid der det er så ekstremt mye fokus på prestasjoner, ikke bare for dere ungdommer, så gjør en sånn holdning en enorm forskjell. Ja, den gjør hele forskjellen. Hashtag personligt. Jeg så vet så inderlig vel at verdien min ikke går opp og ned alt etter hva jeg føler jeg gjør og føler at jeg får. Jeg så der og gynga i gyngestolen og tårene rant. For det. Jeg var sykemeldt. Og jeg kavde med å se for meg et meningsfullt liv videre hvis jeg ikke kunne være lærer. Sykdommen herjet i kroppen min, jeg var sett ut av spill. Hvem var jeg da? Vel, det er fint å være glad i jobben sin, folkens. Og med min fornuft så hadde jeg ikke identiteten i å være lærer, og likevel, med all min kunnskap, med alt som jeg hadde fått med meg av hvor verdien min var, så kom dette. Og så ser dere jeg står her, og så har dere hørt jeg er lærer fremdeles. Og så vet jeg at den opplevelsen var bare en bitteliten smak av det som kanskje du virkelig strever med. Det var bare en bitteliten overflatekrusning av det så mange brydes med på djupt, djupt vatten. Men jeg vet, og jeg fikk erfare, at det ligger hjelp i å la selvfølelse og identitet igjen bli justert ut ifra det bibelske gudsbildet. It's still all about Jesus. Vi er kalt til å gå i åk med han i alle deler av livet. Et liv vi lever i en falle og vær, folkens. En fallen verden, på litt finere språk. Med en fallen kropp. Men der Gud er med gjennom alt. Et liv som ikke er A4 for noen, men vi tror lett at det er det for alle andre. Kunne vi bare som små fellesskap og som store fellesskap hjelpe hverandre til å justere Guds bilde etter Bibelens Guds bilde og leve i den friheten som ligger i «It's still all about Jesus». For det omfatter hele livet. Hør, der ligger den grunnleggende friheten ifra å streve etter fred med Gud og fred med deg selv i egen kraft. Der ligger friheten fra å forankre identiteten din og verdien din i noe andre ser, noe ytre. I det du presterer, i ditt utseende, i dine relasjoner til andre. Dine eiendeler, dine opplevelser. Og der ligger friheten til å finne oss selv i det paradoksale å være bundet til Jesus. Ikke i å sammenligne oss med hverandre. Det er en frihet som gir liv i djupest forstand. En frihet til å leve hele liv her og nå til Guds ære.
Og for å lande der vi egentlig begynte. Med fokus på en setning, på et banner, som går tilbake til Luthers revolusjonerende oppdagelse om friheten. Så tenker jeg faktisk vi skal ta med oss det siste alene som Luther hadde. Nemlig til Guds ære alene. For det var jo oppdagelsen i hvem Gud er og hva Gud hadde gjort som satte Luther fri. Og så førte det en enorm reformasjon som har satt folk fri over hele verden i generasjoner etter 1517. Og som stadig setter folk fri. Om det er i Addis eller det er i Kristiansand. Til Guds ære alene er det femte alene. Og det er en konsekvens av nåden alene, true alene, Kristus alene og skriften alene. Og noen ganger så trenger vi å aktivere flere sanser for å huske. Og for meg er det i hvert fall sånn at hvis jeg skal huske dette fantastiske som Luther har delt med alle, enten er lutheraner eller ei, for det er evangeliet, da trenger jeg å avrunde her oppe med å bevege meg litt. Tenk deg, på grunn av nåden alene, som jeg skal få lov å ta imot, som en gave altså, ved troen alene, på Jesus alene, slik som jeg finner det i, og nå trenger jeg ikke åpne sånn, i skriften alene, så får jeg leve et liv til Guds ære alene. Du skal få se det der bak, og så kan du få ditt eget øye, rett og slett bare ta det med deg, som en foss, nåden alene. Ved troen alene, på Kristus alene, sånn som vi finner det i skriften alene, får vi et liv som vi kan få leve til Guds ære alene. Lever du der? Vil gjerne be for oss at vi får lov å leve der. Ja, takk, kjære Jesus, at det er dette livet du kaller oss til. Hver enkelt av oss, på grunn av troen i deg. Der er det nåde, der er det tilgivelse, der er det ingen fordømmelse, nei, der er det oppreisning. Takk at du møter oss som enkeltpersoner, Jesus. Og takk for at du kaller oss til et personlig forhold til vår skaper i troen på deg. Vis oss mer hva dette innebærer. At det er bare deg, Jesus. It's still all about Jesus. Ingen andre er lik deg, Jesus. Takk og amen.